På den eneste dagen i løpet av året da det gikk an å se Norge fra en værsatellitt, ellers er det dekket av en stor sky. Det er altså tatt på den dagen som hadde årets beste værmelding, og som alle vil vite, så gikk Kringkastingsrådets pris for beste værmelding i år til statsmeteorolog Tregde. Gratulerer. Vi skal se litt på været. Årets første måned er januar med grisevær. Februar har vinterdekk, folkehelsen får en knekk. Velkommen mars med sol og vår, den slo ikke til i år heller. April er her med sludd og frost, dreper årets første trost. Mai er skogen atter grønn, det blir flom på Lillestrøm. Juni tørster etter vann, sola svir av bondens land. Juli øser regnet ned, det er felles ferie. I august er høsten her, finn frem varme vinterklær. Kom september storm igjen, lavtrykk fra Atlanteren. Oktober alt og jo min sand, skøyte is på alle vann. I november husk min venn, Fornebu er stengt igjen. I desembers kuldegys mildnes alt av julens lys. Solværsfest med bud om vår. Hvordan blir det neste år? Og så kommer den forbannede kalde, grisete januar. Bare